Nei, den har jeg tenkt på i dag. Jeg vet ikke, den er også gjennom igjen. Fin den. Da kan vi se hva. Se på den her. Ok. Da sier han, ingen sin vet hva det ene har vært hans avventuanskyste. Ja, mulla on ollut ilo opettaa tätä luokkaa viimeisen vuoden ajan. Kiitoksia, se on ollut ilo ja kunnia. Kolmen viikon päästä sitten vaihtuu. Nyt. Wat ga je spelen? Piano. Nee, echt? Hey, even. Dat is een enorme vleugel.